Özel ilk çat çat gitti. Zaram kamerayı çıktı. Çap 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 anne boy. Hey yo, hey yo, hey yo. It's your boy Zeno taking over the camera and that. Shout out to Po Ekte Podcast. Shout out to my niggas from Shoof Nur. Kanske vi måtte ha vel podcasten en dag, valla. Bare med å bryte her. Din er vel? Er vi av her? Kamera der, og så skal vi også ha derdisi går du. Ja, det er de der. Ja, egent de! Skjønner du, eller? Vet, velkommen til På Ekte Podcast. Recent version. Og hvis jeg har been doing this thing for a while now, you know what I think? So obviously, people gotta understand, bruv. You know, man's a veteran in this thing, man. Come on. Today's topic is waste man gal, you know. You see you gal, yeah? That's okay, man. I said fair, fair. You want chill, you know? I want chill, man. My mom used to say that I chill, but I chill, man. Yeah, you keep doing. Hvordan det? Du, jeg kjenner deg fra før av... Ja, de har også sett deg. Nei, jeg kjenner deg fra staying-videoene. Åh, ja! Stilling! Du har kommet med Sergi. Jeg kommer med Sergi, helt riktig. Jeg vet at du og Sergi er veldig close. Gamle basketere. Helt riktig. Vi må ha med Kashi Kashi på vloggen, ass. Med de krøllene der, ja. So glow. Hell yeah! Hva synes du om episoden i dag? Big shoutout til Kashi for hans innspill og hans innspill. 100%. Det var en nylig episode, ass. Nylig episode, alle må sjekke ut. Og hvis du ikke blir inspirert, bro. Hva sier du, Gors? Hva har du å si? Hvordan gikk episoden? Det var en ekstrem episode. Ekstrem big shoutout til Ajas. Du bare driver og stønte med oss med Off-White på, ja? Bro, jeg ble ukomfortabel av det.